aldri må glemme. Det er ting som står i Guds ord, som alltid har stått der, som er der for at vi skal huske på det. Og jeg bruker på å si det sånn at her på huset, her på evangeliehuset, så er vi ikke ute etter hva som er feil med deg. Først og fremst, for det vet vi veldig godt selv. Og både vi vet det godt selv, og de rundt oss, ikke sant? Har du vært med meg på ferie, så finner du ut at jeg er ikke noe helgen heller. Jo, vi er jo alle helgen, men vi har alle våre ting da. Og sånn er det bare. Men vi vil heller hjelpe deg som kommer hit til å se hva som er rett med deg. Ofte så har jeg brukt den historien, han gutten som skulle lære å sykle. Og så tok faren hans med på en stor parkeringsplass. Og når han skulle lære å sykle da, så skulle han bare gi ned et skikkelig godt råd før han skulle begynne å trå alene. Det var ingen andre der, det var bare masse asfalt. Men midt på den plassen så var det en stor stolpe. Så faren hele tiden drev og mante liksom, nå skal du begynne å sykle, men pass deg for den stolpen der. Du må ikke treffe den stolpen der. Så han peppret huet hans full av den stolpen. Så etter hvert så begynte han å sykle, og faren sto på sidelinjen og ropte, pass deg for stolpen! Og hva er det fokuset blir da? Han ble dratt nærmere og nærmere, og så traff han stolpen. Så det er noe med det fokus vi har. Det der å lære seg å se det som er bra. Lære seg å se etter gode ting i og hos hverandre. Det er noe som er veldig bra. Så vi ønsker ikke å se til hva, først og fremst hva som er feil med deg. Og, men heller hjelpe deg å se hva som er rett med deg. Det er mye som er rett med deg, skjønner jeg. Hvis du er det. Og så er det det med å ha fokus på hva Gud har gjort for oss. Og ikke først og fremst hva vi kan gjøre for Gud. For det kommer mer som en frukt. Når vi ønsker å gjøre noe for Gud, så er det fordi vi har hatt øya våre på hva han har gjort for oss. Så det er veldig bra å ha med seg. Vi har pratet om et fundament på et hus. Du kan bygge mye forskjellige hus, men det er viktig at fundamentet er rett. Så i dag skal jeg touche både frelse, tilgivelse, litt om Guds rettferdighet, litt om en ny skapning. Dette er jo et mål jeg har da. Men først har jeg lyst til å lese litt fra Johannes 3,17. Der står det, for Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved han. Og så har jeg satt og meditert litt på det der med, når det står om å dømme da. Det står, vi sier også at vi tilhører kristendommen. Jeg synes det er litt dårlig ord. Kristendom. Og hvor kommer det fra, og hvorfor bruker vi det i så mange av våre ord? Vi sier for eksempel domkirke, domsprost, prestegjeld. Det er noe gjeld her. Vi prater om, når folk har det vondt og vanskelig, så kan du komme til pastoren eller presten og få sjelesorg. Altså, innpakningen ser ikke alltid like god ut, før man på en måte kommer på innsida. Men som jeg har sagt, har du vært inne i domkirke og sett disse maleriene inni der? Det kan se litt grått og trist ut fra utsida, men kommer du inni der og lyset står på utsida, så ser det seg flott. Glassmaleriene. Så man må inn i livet for å oppdage hva dette her egentlig er. Men når jeg judiserte litt videre på det, så tenkte jeg på det at utgangspunktet så kommer det fra jødedommen. Fordi at i jødenes forståelse av hvem Gud var, så var han litt sinnet. Han var litt sånn, du måtte gjøre sånn, du måtte gjøre sånn, og så skulle Gud velsigne deg. Og så dro de det med seg litt inn i kristendommen. Derfor så liker jeg å kalle det for kristenliv. At vi tilhører ikke kristendommen. Vi gjør jo det. Men noen ganger så gjør jeg det for å få oppmerksomheten av folk. Jeg tror ikke på kristendommen, sier jeg. Og da har jeg, liksom, da har jeg det litt på kroken. Da. Jeg merker du er kristen da. Jo, men jeg er en Jesus. Etterfølger. Jeg tror på Jesus. Jeg tror på kristen liv. Ok, men at Jesus kom ikke for å dømme verden. Og det er litt viktig å vite da.
Jesus, han har et navn, og det navnet betyr Jesus, altså navnet Jesus betyr Gud frelser. Så, men hva betyr ordet frelse da? For frelse liksom, det er jo ikke sånn veldig vanlig å bruke det ordet i vår dagligdagse tale. Mens ordet frelse på gresk sozo, det betyr blant annet å gjøre hel. Da begynner det å make sense. Det betyr å helbrede. Det betyr å holde deg sunn og frisk. Så Jesus kom ikke for å dømme deg, han kom for å holde deg frisk. Han kom for å helbrede deg, han kom for å gjøre deg hel. Det betyr også å redde deg fra fare. Redde deg fra vanskelige situasjoner. Redde deg fra ødeleggelse kan også bety. Og så betyr det å redde en som lider, og restaurere tilbake til full helse. Og så betyr det å beskytte. Så det inneholder utrolig mye. Så Jesus kom ikke for å dømme deg og peke finger på deg. Han kom for å gjøre alt det som jeg sa her nå. Redde deg, frelse deg, gi deg liv, glede, og så videre. Gud, han har bare gode planer og tanker for deg. Og da vil jeg lese fra Jeremia 29,11. For jeg vet hvilke tanker jeg tenker om dere, sier Herren. Dette er et ord fra Herren. Jeg tenker tanker om fred, og ikke om noe ondt. Jeg vil gi dere fremtid og håp. Det høres bra ut. Men så kan vi også lese i Johannes 10,10 at det er et tyv som kommer ikke for noe annet enn å stjele, drepe og ødelegge. Men så sier Jesus, men jeg, tyven kommer for å gjøre de tingene, djevelen kommer for å gjøre onde ting med deg, men jeg ønsker at dere skal ha liv, og det i overflod. Ja. Og liv er det motsatte av død. Så liv, det liker vi. Her er det liv. Rai, rai. Ja. Og når man kommer til tro på Jesus, og bekjenner han, vi tror jo at bekjennelsen, altså det er mange måter å komme til Jesus på. Jeg sier at det er bare en vei til Gud, og det er gjennom Jesus. Men det er millioner av måter å komme til Jesus på. Så når jeg hører på vitnesbyrdene til folk, så er det veldig få helt like vitnesbyrd. Så hvis vi tok en liksom sånn runde her og spurte, hvordan kom du til tro? Hvordan ble du en troende? Hvorfor er du en Jesus etterfølger, og så videre sånn, så ville vi fått veldig mange forskjellige svar. Er vi enige i det? Ja. Ja. Derfor så er det, for å si, millioner av veier til Jesus. Så når jeg liksom summerer det opp og sier at det sånn blir du frelst, så er det veldig forenklet. Men Bibelen har en veldig sånn klar måte hvordan vi kan bli et Guds barn på. Det er ved å tro og bekjenne det med din munn. Så det å tale ut, det har vi preket mye om for en del tid tilbake her, men vi kalte det voice activating. Det tror vi på når vi snakker jo til mobilen, ikke sant? Jeg trykker på en knapp i bilen og sier ring Trude, elskling, og så bare plusser seg ringeren til kona. Elskling. Og hvis du snakker til Apple TV, altså, dette er veldig vanlig nå. Og så har folk finnet ut at det går an å lage apparater som klarer å fange opp stemmen din. Men dette er jo noe Gud fant på. Så når jeg kom på Betel Harestad som 25-åring, og har vokst opp i kristen tro, og sånn fornuftsmessig valgt å tro på Jesus når jeg var 12 år, og det skjedde noe med meg, men jeg fikk ikke noe gjennombrudd. Det skjedde ikke det at jeg liksom, nå er jeg kjempehappy for å være frelst, liksom. Nå er jeg kjempehappy for å være en Jesu etterfølger. Nei, det måtte noe mer til i mitt liv. Jeg sier ikke at det er sånn for alle, men sånn var det litt for meg. Det var når jeg sa, takk Jesus for at du har frelst meg. Og jeg ba den bønnen sammen med noen andre. Da skjedde det noe med meg. Så Bibelens oppskrift er, jeg tror, og så taler jeg det ut. Da skjer det noe. Mens jeg har også snakket med andre som sier, nei, bare glid inn i miljøet, og så har jeg blitt mer og mer troende. Men så har jeg hørt at de folk hadde også bedt en enkel bønn etterpå. Er du med på tanken? Så veien til Jesus kan være så forskjellig. Men Bibelen er veldig tydelig på Rombrevet 8.
hvor det står det, vers 10, så står det at dersom du med ditt hjerte tror at Jesus døde for deg, sto opp igjen, og du taler ut med munn, da skal du bli frelst. Men så sa Jesus det også sånn i Johannes 1, 12 og 13. Så mange som tok imot han, så her står det om å ta imot, de ga han rett til å bli Guds barn. Der kan også stå, de ga han autorisasjon eller autoritet til å være Guds barn. Altså da er det stempel både her og der også. Altså har du tatt imot Jesus, ja men da er du autorisert til å være Guds barn. Da er du oppå vedtatt, dette er Guds barn. Så mange som tok imot ham, dem ga han rett til å bli Guds barn. Dem som tror på hans navn, og det er Jesus. De er født, ikke av blod, ikke av kjøtts vilje, og heller ikke av manns vilje, men av Gud. Så de er ikke født seksuelt, nei, de er født åndelig. De er født på den måten, så de er født en gang til fra himmelen. Det er et mirakel, ikke noe mindre enn det. At vi sitter her alle i dag, det skjønner vi, at da har vi hatt en mamma og pappa alle sammen. Og i dag så finnes det jo noen prøverør og sånn, men hvis du ser bort fra, hvis du tenker den naturlige måten, så er vi født av Gud. Den som tok imot ham er født av Gud. Du er født en gang til. Du har blitt en ny skapning. Og det vet dere at jeg elsker å prate om. En ny skapning. Så derfor så leser jeg 2. Korinterbrev 5, 17. Derfor om noen av dere er i Kristus, så er han en ny skapning. Det gamle er forbi. Alt er blitt nytt. Og for nye seere så tok jeg med meg denne i dag. Dette er en matroska, en sånn dokke som man får i Russland og disse gamle østblokklandene. Selger ofte disse. Og da er det sånn at, den har jo mange flere inne her. Men veldig enkelt, derfor om, hvis dette er deg da, dette er meg og deg. Hvis du tror på Jesus, hvis du bekjenner Jesus, jeg tror på han, at han døde og stod opp igjen, og så taler jeg det ut med min munn, da sier Bibelen at jeg er i Kristus. Dette er Jesus Kristus. Da kommer jeg inn i ham. Sånn. Da er jeg en ny skapning. Det betyr at, oi, hvor ble det av du? Nei, du døde. Ja. Og så sto det opp igjen som en ny skapning. Alt er blitt nytt. Yes. Og det er et nydelig bilde å tenke på at han kommer inn i oss, og vi kommer inn i ham. Ja. Vi blir en del av Gud når vi blir frelst. Så derfor om noen er i Kristus, så er han en ny skapning. Det er ikke noe case closed. Det er ikke noe å prate om. Du er en ny skapning hvis du tror på Jesus. Det gamle er forbi. Se, alt er blitt nytt. Det, når det står se da, så handler det om jo mer vi ser. Vi ser, og så ser vi, og så ser vi. For at når vi kommer inn i ham, inn i Kristus, så er det så mye å få tak i, det er så mye å se. Så jeg ser jo fortsatt, heldigvis. Selv om man er blind, sånn er det synes, så kan man se inn i det guddommelige. Man kan se hva man har i Kristus. Og jeg sitter og dveler ved disse tankene her, så tenkte jeg at dette er jo et tilbud fra Gud om å avslutte, om å få avsluttet det gamle livet. Ja. Enten det er noen synes de har et godt liv, noen har et totalt mislykket liv. Jeg var kanskje litt sånn midt i mellom, jeg var sånn passe fornøyd med livet, men jeg hadde en del ting som jeg var kjempeglad da jeg oppdaget det verset. Jeg tenker at alt det gamle er borte. Så det er tilbud fra Gud om å avslutte det mislykket livet, dø bort fra det og sette en strek. Er det noen som har satt en strek noen gang? I et forhold, eller i nære relasjoner, nei, skal vi sette en strek over det og gå videre. Jeg husker en gang jeg erta på meg eldstebrødrene på Betel Harvestua. Og det ble litt sånn kiving, det ble litt sånn, jeg var ganske nyfrelst på den tiden. Og det ble sånn, hva heter det, ja, kollisjon da, mildt sagt. Og så hadde vi et sånt møte om det, og de pratet litt om sånn som de så det, og jeg så det litt på en annen måte, og så videre, sånn og sånn og sånn. Og så gikk det lengre og lengre, og til slutt så merket de vel kanskje at jeg hadde, det var kanskje en smule ydmykhet der, men ikke så veldig mye mer enn det heller, på den tiden der. Men det lille der, det tok de tak i, og så sier han som var ledende Else den gangen, men du, da
For han hadde masse sånne punkter imot meg. Da. Så da tok han opp arka sine, så var reiven i film. Da setter vi en strek, sånn. Og jeg ble så overrasket over den reaksjonen jeg hadde, for jeg begynte å gråte. Jeg hadde vært der liksom, sånn småtøff i trynet og satt der og var, ikke sant? Og så bare, det bare raset av meg. Det bare ramt av, fordi han sa, da setter vi en strek, da glemmer vi det som har vært. Anklagene imot oss er tatt. Yeah. Det er tatt av Jesus, han har slettet ut fortiden vår. Altså nå snakker jeg om det som ikke alltid vi har vært så stolte av, kanskje da. Det er totalt utslettet. Det var derfor Jesus kom. Så det å sette en strek, og bare det nye har blitt til. Se det for deg. Det var en som sa til en som var i rehabilitering en gang, så sier han at de har levd et knallhardt liv da. Og jeg var ikke helt sikker på om de skulle bli kristne eller ikke, så sier denne personen her, men se det for deg, hvis du kunne dø her og nå, og alt det gamle forsvinner, all gammel gruff, all ting du har sagt, gjort, alt som har blitt gjort imot deg, alt totalt, og du er bare helt død, men så kan du bli født på ny, du kan bli født en gang til, sa han til denne personen, og så kan du begynne forfra igjen. Og det bare strålte opp i ansiktet på denne personen og tenkte, ja, men det er klart jeg vil det. Er det mulig, liksom? Ja, det er mulig. Det er mulig å bli født på ny og begynne helt forfra og oppleve det også. Så når jeg i en alder av 25 år opplevde at jeg ble født på ny, hadde vært litt sånn kristeligøs i en, ja, 13 år. Kristeligøs. Jeg var litt sånn på noen møter av og til, men... Det var ikke så mye mer enn det, altså. Så ble jeg møtt av Jesus. Jeg fikk et møte med Jesus. Jeg skjønte at Jesus lever. Dette er ikke tull. Og så opplevde jeg det nesten som lyset ble slått på første gang. Det er noe jeg aldri glemmer. Det står også at det er den som tror på Jesus, holder jeg fast. Det er bare god nyhet i dag. Den som tror på Jesus skal aldri i evighet gå fortapt. For når jeg kom tilbake til Gud, når jeg var 25 år, så lå det en liten angst bakerst i bakhuget mitt, som var sånn, tenk om jeg kommer bort igjen, tenk om jeg kommer litt på avveien. Så den lille frykten dro jeg med meg, men det var fordi jeg ikke hadde sett disse versene her, hadde ikke fått forkynnelse om det jeg skal si nå. Den som tror på Jesus, skal aldri i evighet gå fortapt. Hør nå. Dette er ikke mine ord. Jesus sier i Johannes 10, 27-29. Mine sauer. Du er en sau, visste du det? Får jeg hørt litt et bær? Mine sauer hører min røst, sier Jesus. Og jeg kjenner dem, og de følger meg. Jeg gir dem evig liv, og de skal aldri i evighet gå fortapt. Heller ikke skal noen rive dem ut av min hånd. Og så ikke nok med det, så sier han. Min far, som har gitt dem til meg, er større enn alle. Og ingen er i stand til å rive dem ut av min fars hånd. Så Jesus sier, ingen kan rive dere ut av min hånd. Og så sier Jesus at ingen kan rive dere noen ut av min fars hånd. Så Jesus og Faderen holder oss i begge hendene. Den som tror på Jesus skal aldri i evighet gå fortapt. Johannes 3, 14-18 sier det sånn. På samme måte som Moses løftet slangen opp i ødemarken, slik skal også menneskesønnen bli løftet opp. Han ble løftet opp på korset, ikke sant? For at hver den som tror på ham, ikke anvær, hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men av evig liv. For så har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den eneste for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Og så kommer det igjen. For Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Det er råstert. Enkelt, men det er råstert. Og så står det at den som tror på ham, blir ikke dømt. Hallo! Og så står det om den som ikke vil tro. Den som ikke tror,
Den er allerede dømt. Så du kan si at vi var dømt før vi kom til tro på Jesus. Fordi vi ikke hadde trodd. Men så når vi tror, så kommer vi ut av den dom. Den som tror på ham, blir ikke dømt. Jeg må ta litt om død og liv også, for i Johannes 5,24 så står det sånn. Sannelig, sannelig, sier dere. Den som hører mitt ord. Det er derfor jeg ikke får fred, at jeg må ut. Jeg preker på nett. Jeg preker til folk som ikke har hørt før. Og gode nyheter. Kommer aldri med en pekefinger til folk i muslimske land. De er veldig klare over at her er mye feil. De trenger å høre de gode nyhetene. Sannelig, sannelig, sier dere. Den som hører mitt ord og tror på han som har sendt meg, han har evig liv og skal ikke komme til dom, men hør nå, er gått over fra døden og til livet. Så du kan si at når man, før man blir et troende, før man lander på det med Jesus og velger han, da, så prater Bibelen om at vi er levende døde. Hva betyr det? Død, det betyr flere ting. Men død kan også være at du er borte fra noe. For hvis livet er Kristus, livet er Gud. Så det å være sammen med han, være nær han, det er selve livet. Men når man kommer på avstand, så er det begrepet død, da. Døden det. Så vi har gått fra døden og til livet. Og så sier Jesus i Johannes 14,6. Jesus sier til ham, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til min far uten ved meg. Det er ganske sånn inkonsekvent. Det er liksom, ja, men er det ikke litt? Er det ikke sånn at jeg kan gå via noen andre da? Kan jeg ikke gå via Buddha eller Allah eller Krishna eller meditasjon, yoga og de tingene? Ja, det er ikke det Jesus sier. Han sier, jeg er veien. Sannheten og livet. Ingen kommer til min far uten ved meg. Så det er et eller annet med at når vi snakker om Gud, så er folk veldig sånn avslappet, og det kan vi gjerne snakke om, men når vi kommer til det med Jesus, da begynner det å smelle i åndens verden, for å si det sånn. Det er det det gjør, det er da det begynner å rokkes i den onde verdenen også. Med en gang navnet Jesus blir nevnt. Men Gud meg her, men Gud meg der. Det er det mange som har, men Jesus, enten så er den største løgneren, eller så er det sant det han sier. Jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til min far uten det meg. Men husk på jeg sa, det er mange veier til Jesus. Jeg hadde en kjempefin samtale, jeg var bedt på en sånn lovetilstelning. Kjempefin sted oppe på Toten. Noen gode venner av oss. Og så, der var det grilling, og så kom jeg og prat med en fritenker, mildt sagt. En herlig type, altså. Og jeg liker å, altså jeg er litt nysgjerrig da. Og hva er det du står for, hva er det du tror for? For søstra er, hun er en herlig frelst dame. Og han her, jo mer vi pratet sammen, så jo mer nærmer vi oss. Men jeg prøvde ikke liksom å overtale han, og han prøvde ikke å overtale meg. Men vi ender opp med det at prøv Jesus. Det ble helt naturlig for meg å prate om Jesus. For vi var helt enige i stort sett mye av det andre. Men nei, du skal få et tips av meg. Prøv når du mediterer. Prøv å meditere på navnet Jesus. Prøv å meditere på han. Han døde faktisk for dine synder og stå opp igjen. Ja, det skal jeg ta med meg sånn. Den tar jeg sånn. Og da følte jeg at det var hele kvelden for meg. At jeg fikk den praten med han. Lang og god prat. Så det er noe med det at hvis vi kan lede mennesker til Jesus. Det er ikke liksom om å gjøre at det er ikke vi som skal frelse noen. Det klarer vi ikke allikevel. Men kan vi lede dem et skritt nærmere Jesus, så har vi gjort en god gjerning, for å si det sånn. Du er satt fri fra mørket. Hør på dette, Kolosserbrevet 1:13-14. Han, altså Jesus, er den som har fridd oss ut av mørkets makt. Ja. Så det finnes en makt. Det finnes noe som heter mørkets makt, som prøver å kvele, som prøver å ødelegge, som prøver å forføre. Friste også. Han, Jesus, er den som har fridd oss ut av mørkets makt og satt oss over
i sin elskede sønns rike. Der kommer den igjen. Det er jo denne. Han har satt oss over fra mørkets rike og inn i sin elskede sønns rike. Så den nye skapningen er et nytt rike. Det er Guds rike her og nå. Før, når vi levde utenfor Guds rike, så levde vi etter, det står om luftens makter og vær og vind som var der ute, ikke sant? Det som vi hadde tenkt var best. Men du vet, når vi kommer inn i hans elskede sønns rike, der er det andre kjøreregler. Der er det totalt annet. Noen sa at det er et sånt opp-ned-rike, men jeg vil si ned-opp. Der blir alt rett. Der blir sannheten løftet opp. Der blir kjærligheten løftet opp. Der blir godhet, glede. Alle disse her positive gode ordene da, som vi alle liker. Håp, kjærlighet. Tro, håp og kjærlighet. Så når du blir fridd ut av mørkets makt, så settes du over i Guds elskede sønns rike. Så står det, i han, Jesus, har vi forløsningen ved hans blod. Syndenes forlatelse. Nå kommer jeg inn på absolutt ikke noe dypt, men når det står om blodet, om syndenes forlatelse, så er det noe som skjedde for 2000 år siden. Nå peker jeg bakover i tid. Nå peker jeg ikke om noe som skjer i fremtiden. Jeg peker om noe som har skjedd. Ja. Og derfor så spør jeg, når blir vi tilgitt våre synder? Et spørsmål til deg. Du trenger ikke å svare. Du har tenkt på det. Når blir vi tilgitt våre synder? Eller når ble vi tilgitt våre synder? Det er litt ledende her. Ja, det skjedde for 2000 år siden. Men så, det er den objektive sannheten. Det var det som, det er en evig sannhet som ingen kan rokke. Ingen demon, ingen djevel, ingen menneske kan rokke ved den sannheten. At når Jesus dør på korset, så tilgir han hele verdens syndemengde. Fra start da, og til slutt. Ja. Da skjedde det. Og så virker det for meg, i en spesiell situasjon i mitt liv. Som jeg sa når jeg talte ut på Bethel Harustad. Nå skal jeg lese hva Paulus opplevde i Apostlenes gjerninger 22:16. Her vitner han om hvordan han traff Jesus på den øde vei til Damaskus. Han ble blind på grunn av lyset, og han skjedde masse ting der. Og så ble han ledet til Damaskus, var der i 3 dager, det var stummende mørkt foran øya hans. Og så kom en profet ned, og så hopper vi inn i historien. Og så sier profeten, og han sier hva han skal gjøre for Gud. Da. Og Paulus har ikke liksom bekjent seg til Jesus selv da. Men her så sier profeten, og nå, Paulus, hva venter du på? Stå opp, han lå tydeligvis da, eller satt, og bli døpt, og få vasket bort dine synder i det. Du påkaller Jesu navn. Så det er når man påkaller Jesu navn at man blir tilgitt. Det er når man, her står jo dåpen i samme setting, men det er når Peter prater om når han kommer inn i huset til en romersk soldat eller en hærfører, og så kommer han inn i huset og så ser han at det er i dette navnet det blir gitt tilgivelse for synder. Så plutselig så talte alle i tunger. Og da skjønte han hadde ikke rett å døpe dem enda. For han hadde jo en sånn der rekkefølge på det. Først så skal du omvende deg fra det gamle livet, og så skal du bli døpt, og så skal du få den hellige ånds gave, og da kan du ta det tunge. Men her snudde Gud om på Peters teologi. Her plutselig, i Apostlenes gjerninger kapittel 10, så står det at da han kom til dette ordet, at i Jesu navn skal det bli gitt tilgivelse for synder. Da står det, at de talte i tunger. Så da tok de imot det ordet som sant. De trodde at de var tilgitt. Og da var faktumet der. De var født på ny. Og så døpte de senere. Så vi er tilgitt i Kristus. Dette har vært en sånn religiøs, altså en egen religion. Det der med at vi stadig må komme til Gud. Som syndere. Men du er ikke en syndere etter at du har bekjent deg til Jesus Kristus. Nei.
Du var, men du ikke det lenger. Så nå kan ikke du si at jeg en frelst synder lenger. Det kunne du si i frelsesøyeblikket. Men du en ny skapning. Yes. Og er det så viktig, da? Ja, det det, for at bekjennelsen vår viktig. Hva det du tror om deg selv? Tror du at du drar med deg det gamle like? Eller tror du at du en ny skapning? Tror du at du liksom har blitt gravd opp igjen, og så blitt lappet på? Nei, det kan se sånn ut, for at vi ser like ut, kanskje sånn kroppslig sett, men nå snakker vi om det åndelige, nå snakker vi at du har en sjel og en ånd. Du totalt ny. Helt ny. Ny skapning. Det ikke noe av det gamle der. Du kan bli minnet på det gamle. Men det mer sånn at det et luftslott. Tror du på et luftslott? Nei. Du vil vel ikke tro på et luftslott? Et fat av Morgana, som man sa før. Du ser noe som egentlig ikke der. Det jo tro på en løgn. Du en ny skapning. Det gamle borte. Og også, ja, han oppfører seg som en gammel skapning. Det var en som sa det liksom at, ja, men hva hvis du kristen og raner en bank? Ja, da kommer politiet og burer deg inne. Men du har fortsatt en kristen bankraner. Den satt langt inne. Ja, du skjønner det at du frelst selv om du sitter i buret. Landets love tar seg av. Hvis vi forbryter oss på landets lover og regler, kjører jeg for fort på en bil, så får jeg bot. Hvertfall hvis jeg vil ta. Det blir blitt et par ganger. Og en gang så slapp jeg unna. Halleluja. Men du skjønner, dette ikke noen sånne motpoler. Nei, landets ledere, landets lover satt der for å beskytte, står det. Og når vi forbryter oss på det, ja, men da skal du bures inne, men du fortsatt like frelst. Ja. Og det vanskelig for noen å akseptere. Men fra Guds side, så ser han på deg med må jeg finne fram noe her. Disse brillene her. Med blodsbrillene sine. Det derfor jeg så glad i Jesu blod. For det Gud, han ser oss alltid på bakgrunn av hva Jesus har gjort. Han finner ikke feil hos deg. Og det betyr ikke at Gud dum. Det betyr ikke at Gud litt mindre smart. Men det betyr bare at han forholder seg til hva Jesus har gjort. Mens det glemmer vi alt for ofte. Men det gjør ikke Gud, for han konsekvent. Han spår bak sitt ord om at han ikke kommer våre synder i hu, stod det på gammelnorsk før. Men nå skal jeg lese, hold deg fast, 8 skriftsteder som bekrefter at du tilgitt. Ikke at du gjør noen ting. Så det der med at du baserer din tro på noe som har skjedd, så vil det begynne å virke i livet ditt. Da det sånn at om du faller, om du ramler i noe, så står det at du kan løpe med frimodighet til nådens trone. Det vil si til Gud, til Faderen, og prate om saken. Men det står at vi løper med frimodighet til nådens trone. Men hva gjorde vi før, når vi syndet, når vi gjorde noe dumt? Da løp vi fra Gud, inntil vi liksom mannet oss opp til å komme til Gud, og kanskje be om en tilgivelse. Og noen gjorde aldri det, og ble lenger og lenger bort fra Gud. Det var sånn Adam falt i starten. Adam falt, og de gjemte seg. Men nå har vi kommet inn i Kristus. Om du snubler der, så løper du med frimodighet til Gud. Ja. Fordi du kjenner skriften som sier at du tilgitt. Det ikke noe farlig å snakke med en god pappa. Det ikke noe farlig å snakke med en god mamma som bare vil deg det beste. Som bare ønsker at du skal komme deg videre i livet. Det ikke noe farlig det. Når du vet at de kan gi plaster på såret. De kan gi den oppmuntringen og kjærligheten og kraften du trenger for å reise deg opp igjen. Jeg har møtt mange nok som ligger nede og nesten nekter å reise seg. Enda det står det som står her. Hør her nå. Bare la det synke inn. Dette er god vers. Kolosserbrevet 1:14. I ham. Du i ham. Ikke sant?
I ham har vi forløsningen ved hans blod. Det står ikke at vi skal få, det står at vi har. Ja. I ham har vi syndenes forlatelse. Kolosserbrevet 3 fortsetter i kapittel 2 og vers 13 og 15. Og dere som var døde i deres overtredelser, død, lærte vi sa, det er fravær av Faderen, det er på avstand fra Faderen. Dere som var døde i deres overtredelser, vi er ikke lenger døde, vi var døde. Dere som var døde i deres overtredelser og uomskårne kjøtt, har han gjort levende sammen med Kristus. Ja. Og han har, da må du si har. Har. Nå er det på bibelskole, vet du. Har. Han, det er 40, altså. Det er noe som har skjedd. Og han har tilgitt dere alle overtredelsene. Og han slettet ut skyldbrevet som sto imot oss med bud. Det var det jeg opplevde når ledende eldste reiv synd skyldbrevet mot meg. Alle ankepunktene som han selv kom på og andre hadde rapportert inn til han, hvor ille jeg var som en person. Når det ble revet i stykker, Så knakk jeg sammen. Dette var i det naturlige, men det er også det som skjer når vi kommer til Jesus. Alt det gamle er borte. Totalt ny. Halleluja. Han har gjort dere levende sammen med ham, og han har tilgitt dere alle overtredelsene. Han slettet ut skyldbrevet som sto imot oss med bud. Det som vitnet imot oss sto svart på hvitt. Han tok det bort ved at han naglet det til korset. Så du kan se for deg når Jesus henger på korset, så nagler han skyldbrevet ditt i sine hender. For på den tida så var det sånn at hvis du var skyldig menneske penger, eller du skyldte et land, og du betalte din, så la han dommeren, eller han du skyldte de pengene, gjennom en sånn naglegrev, så hørte han det gjennom. Han naglet det fast. Så fikk du det tilbake, og så var det høl i skyldbrevet. Og da betydde du er fri. Det er som når du lever i passet ditt, det er ikke gyldig lenger. Du får høl i det. Han slettet skyldbrevet som sto imot oss med bud. Det som vitnet imot oss, han tok det bort ved at han naglet det til korset. Og på den måten så avvepner han myndighetene, maktene, og han vannerer dem offentlig da han triumferer over dem på korset. Så djevelen og anklagerne blir hengt ut i all den åndelige offentligheten. Og englene står, holdt på å si, nesten og ler av dem. De blir hengt ut. For når de anklager menneskeheten i tusenvis av år, og nå har de ikke noe mer å anklage oss for. Hvis du tror dette, så er du fri. Kolosserbrevet 3:13. Så dere bærer over med hverandre og tilgir hverandre. Hvis noen har en klage mot en annen, så at vi skal bære over med hverandre og tilgi hverandre hvis noen har en klage. Og det kan vi ha, en og annen, stadig vekk. Vi har en klage. Ikke du da, for du er så helliggjort. Du som sitter og ser på. Neida. Slik som Kristus tilga dere. Først må vi forstå at vi er tilgitt selv. Den som er mye tilgitt vil også elske mye. Vil også lett tilgi andre. Så hvis man sliter med å tilgi, så må man gå litt i seg selv og tenke, har jeg klart å tilgi meg selv? Har jeg klart å tilgi? Ja, rett og slett. Ta imot egen tilgivelse. Da kan man kanskje begynne der. Slik som Kristus tilga dere, slik skal også dere gjøre mot dem. Efeserbrevet 4:32 står igjen. Og vær god mot hverandre. Vær barmhjertige og tilgi hverandre slik Gud har. Jeg elsker det ordet har, for det er fortid. Ja. Slik Gud har tilgitt dere i Kristus. Og 1. Johannes 2:1 og 2, mine barn, dette skriver jeg til dere, for at dere ikke skal synde. Men hvis noen synder, så det hender at vi snubler. Da har vi en talsmann hos Faderen, Jesus Kristus, den rettferdige. Og han er selv soningen for våre synder. Og det er ikke bare for våre, men også for hele verdens. Tenk deg at han er en soning for hele verdens synder, selv om du ikke tror på han engang. Ja.
Og så sier Jesaja, sier at Jesus han fikk dobbelt opp for våre synder. Bare så djevelen ikke skulle liksom pirke borti noe. Nei, han har tatt dobbelt opp. Han tok dobbelt for våre synder. Sånn at han har fått dobbelt betaling, djevelen. En sleiping. Men det betyr at du for alltid kan si, jeg er tilgitt. Jeg er tilgitt. 2. Korinterbrev 5,19. Nei, jeg må ta 1. Johannes 2,12 også. Jeg skriver til dere barn, fordi synden er dere tilgitt. For hans navns skyld. Yeah. Vi ærer Kristi kors. Vi ærer hans verk. Når vi forstår at vi er tilgitt. Yeah. Vi gleder far i himmelen. Vi gleder Jesus. Den hellige ånd jubler sammen med alle englene. Han har forstått det. Hun har forstått det. Yes. Et person har forstått at han er tilgitt. Hun er tilgitt. Og det ærer hans navn. For hans navns skyld. 2. Korinterbrev 5,19. Vi nærmer oss en slutt her. Der står det. For Gud var i Kristus. Jeg har lyst til å bare kjapt vise noe. Gud var i Kristus. Her var det Gud og Jesus som sammen tok straffen. For du vet at mange tenker at det var Gud som var blodtørstig og trengte et blodoffer. Ikke sant? Men det er ikke sånn det er. Fordi at mennesket hadde behov for å offre for å tørre å nærme seg Gud. Derfor så måtte Jesus komme og gi sitt liv. Han ga det frivillig. Så det står at Gud var i Kristus. Det var guddommen som ga sitt liv. Men Jesus gjorde det på vegne av guddommen. Var det for... Forstod du den? Så når Jesus dør bort med våre synder, så forlikes verden med Gud. Det vil si, verden, mennesket, kan nå komme tilbake til Gud. Men det var ikke Gud som trengte å forsone seg med oss. Han trengte ikke et blodoffer for å forsone seg med oss. Det er det mange tror. Men Gud er da ikke en som er ute etter offer. Han er da ikke ute etter blod. Overhovedet ikke. Det var for vår skyld. Så Gud var i Kristus og forlikte verden med seg selv. Men når vi leser det, så kan det høres ut som at Gud var i Kristus og forsonte seg selv med verden. Hører du forskjell? Hører du forskjell på at Gud forsonte seg selv med verden, og at verden ble forsonet med han? Det lå i menneskets ende. Og der problemet lå. Problemet lå ikke hos Jesus. Problemet lå ikke hos Gud, mener jeg. Nei, det var Gud i Kristus som forlikte verden med seg selv. Og så kommer det en som ikke tilregner det med overtredelsene deres. Så han, en annen oversettelse sier at han ikke teller opp syndene våre lenger. Vi mennesker kan ha noen ganger evnen til å telle. Og jeg får ikke være mer heldig enn å si det sånn at hvis jeg et eller annet med kona da, må begynne å legge merke til en svakhet da. Og så gjør det. Du gjør det igjen. Du gjør det igjen. Og til slutt så liksom kanskje man kommenterer det da. Det er ikke en alvorlig grei. Vi driver og teller. Men det står at Gud teller ikke overtredelsene. Gud teller ikke opp syndene mot oss. Men nå gjorde du det igjen liksom. Nei, det var ikke sånn. Ups, I did it again. Ja, det kan du si, men da kan du komme til Gud med frimodighet. Og han sier, jeg kommer ikke dine synder i hud. Men så står det om at vi mottar miskunn når vi kommer til Gud. Du mottar en opplevelse. Få med deg den før vi avslutter. Du får med deg en opplevelse at du får ikke det du fortjener. For noen gang når vi snubler, når vi faller, når vi gjør oss bort, så tenker vi at vi fortjener straff. Kanskje ikke du tenker sånn? Men veldig lett å tenke sånn. Jeg fortjener å sitte her nå og føle meg litt dum. Jeg fortjener å sitte her nå og føle at det gikk litt dårlig for meg. Men sånn er ikke Gud. Gud gir oss en opplevelse når vi kommer til ham med frimodighet. Da tar han bort det behovet. For at du tenker at det er noe med å straffe meg selv. Eller jeg fortjener straff. Straffen rammet han. Jesus tok vår straff for at vi kan leve nær til Gud. Siste vers. Hebreerbrevet 10. For ved ett offer har han for all evighet, jeg liker sånne ord, for all evighet,
gjort den fullkomne, yes, som ble helliget. Du ble helliget og fullkommen da du kom til tro på Jesus, for du er i ham, han er fullkommen og hel, du er fullkommen og hel, for du er en ny skapning. Den hellige ånd vitner også om dette for oss, for etter at han tidligere har sagt, dette er den pakten som jeg vil opprette med dem etter de dager, sier Herren. Jeg vil legge mine lover i deres hjerter, og i deres sinn vil jeg skrive dem. Og deres synder og deres lovbrudd skal jeg aldri minnes mer. Det er det Gud som sier til oss. Og så er det, vi må trene oss på å tro dette. Vi må oppleve å tro på det her. Så det var ni skriftsteder som bevitner at du er tilgitt. Og nå er det pause, for nå er jeg ferdig. Så takk for at du er med.